Jeg ser på den hvite himmel. Jeg ser på de gråblå skyer. Jeg ser på den blodige sol. Dette er altså verden. Dette er altså klodens hjem. En regndråpe. Jeg ser på de høye huset. Jeg ser på de tusende vinduer. Jeg ser på de fjerne kirketårn. Dette er altså jorden. Dette er altså menneskenes hjem. De gråblå skyer samler sig. Solen ble borte. Jeg ser på de velkledde herrer. Jeg ser på de smilende damer. Jeg ser på de ludende hester. Hvor de gråblå skyer blir tunge. Jeg ser. Jeg er visst kommet på en feil klode. Her er så underligt.